Og det betyr at da gjelder den avtalen ut fram til 2018. Så da har vi nå generalsponsor fram til 2018. Vi forlenger avtalen med Strømsgodset fordi det er et ekstremt viktig samarbeidspartner for oss. Vi ser at vi gjør veldig mye sammen, veldig mye godt sammen. Det kommer veldig mye godt ut av samarbeidet. Og ikke minst er det et signal om at når vi tegnet avtalen i fjor, så var ikke det en sånn sommerflørt. Dette her er et langvarig ekteskap, og det er DNB og Godset er ekte kjærlighet. Det sier i hvert fall klart fra om at det er ikke avhengig av kun medaljer, og at det var derfor man på en måte gjorde det. Det viser at man er opptatt av salg, det engasjementet knyttet til klubben, får flere kunder inn, som er definitivt målbart. Og det er selvfølgelig en stor gledens dag, for det skaper stor grad av forutsigbarhet for klubben, helt fram til 2018.